man finner ikke dette her noen andre steder. Det typisk en H med ordentlig god stemning. God stemning med gode venner. Masse lyseffekter og... Å, dritgeil! Dreaming of Neverland. Kan du beskrive ditt drømmested? Det må være en forlatt øy, en bungalow, kjæresten og i solseng og masse piña coladas. I don't care about the place only if I'm with good people. Kristallklart vann og sol hele tiden. Det må være for folk som vi var på sammen på. Tomorrowland i Belgia. Yes, of course. Hei! Erle Melgaard sitt beste sjekketriks hei, gjorde det vondt, da det fall fra himmelen. Har du hest? Nei. Sier, jeg kunne aldri begynt seg, så jeg hadde hest.